På Bakklandet og I Verftsgata I Trondheim finner du Adam og Eva. Våre dyktige og vennlige frisører utfører alle frisørtjenester, slik som klipp, farge og styling. Adam og Eva står for kvalitet, kreativitet og innovasjon, og glødende opptatt av mote. Vi klipper deg gjerne I tråd med dagens trender, men uten at det går på bekostning av din personlige stil. I snart 40 år har vi vært ledende innen norsk frisørbransje. Velkommen til Adam og Eva på Bakklandet.